jævla nazipakk. De skal ikke inn i den demon der. Du kan ikke følge de tilbake. Det er Norges kjente nynazister. De skal vekk fra den demonstrasjonen. Gli seg, tror du? Beta. Så hvis at vi går alene oppover dit nå, så vil de angripe oss. Det er jo 100% sikkert. Det har vi vært. Tuffa pojkene. Åja. Kom da. Og så kjører vi på en mellegge bil da. Fy faen. Dere kommer ikke inn i demoen igjen. Det går ikke. Ikke inn i demoen, det er din. Ja. Men vi gir ikke å diskutere, så jeg får bare... Nei. Jeg får bare prøve å... Hva med du da? Du bestemmer ikke hvem jeg er. Jeg er ikke interessert i å diskutere med dere. Du må bare gå vekk. Hvem faen er du da? Og så får du den hunden vekk fra meg. Få ut og få den hunden vekk fra meg. Vet du hva? Så lenge du truer meg, så har jeg rett. Jeg har ikke trua deg. Jævla nazi, jævla møkkete nazimøkk. Jeg har ikke trua deg. Unnskyld, har du en bulletin-mann, eller? Om jeg er politi? Ja. Nei, journalist. Journalist, ja. Grødingen har sin post. Ja? Grødingen har sin post. Hør igjen, han der. Der som står og peker. Kanskje skal røre på oss nu, for nu ringde hon antifa-drømmen og sa hva vi var, så hun skal få lite jobb. Hei! Vil det ramme oss, eller? Ja. Vil det ramme oss, eller? Hæ? Vil det ramme oss, eller? Dere kommer ikke inn i demoen igjen. Det går ikke. Ikke inn i demoen, er det din? Er det din demo, eller? Men vi gir ikke å diskutere, så jeg får bare... Nei. Jeg får bare prøve å... Sier du ikke å diskutere? Hva med du, da? Du bestemmer ikke hvem jeg er. Jeg er ikke interessert i å diskutere med dere. Du må bare gå vekk. Hvem faen er du, da? Det dere burde gå. Ja, men da går vi til politiet. Ja, da er jeg bare å gjøre det. Vær så god. Ja, ok. Kan bare en underrettelse. Ja. Altså, vi er fra alternativ medievisjonalister for å filme litt. Ja. Antifa liker ikke oss. Ja. Det er bare en underrettelse at det kan skje noe her, for det var en partiet styrker som kom bort og sa at vi ikke fikk komme på demoen. Og de trua oss, tre menn stelte seg og sa, ni kommer ikke inn her, sa de. Okay. Ja. Og det får de ikke gjøre. Ja. Men de truslene, har dere det på video, eller? Ja, det går ikke helt til. Ja. Ja, så da må dere eventuelt anmelde det i ettertid, da. Ja, ja. Men dere er klar. Jeg er bare underrettet at vi er her, og vi er et objekt for dem, da. Ja, jeg skjønner. Sånn at du vet det, bare. Ja, vi skal ta det med de som bestiller. Ja. Ja, beta-mail. Gli seg, tror du? Beta. Er det greit at han trakasserer oss på en måte? Nei. Er det greit? Jævla nazipakk! De skal ikke inn i den demoen der. Du kan ikke følge de tilbake. Det er Norges kjente nynazister. De skal vekk fra den demonstrasjonen. Skal vi se. Og så får du den hunden vekk fra meg. Ja. Få den hunden vekk fra meg. Hvordan må du sitte og følge deg til da? Nå ikke trua deg. Jævla nazi, jævla møkkete nazimøkk. Jeg har ikke trua deg. Dere kan ikke være der oppe. Sånn er det bare. Å få den hunden vekk fra meg, da få de vekk. Få de vekk, jeg er en sikkerhetsrisiko for hele området. Ja, men så slutt å oppsøke oss. Slutt å oppsøke oss, da. Vet du hva? Vi rusler her nede. Vi er her og prater her nede.
Vi rusler ned her nå, så tar vi en prat her nede. Vi skal ikke oppover her nå. Nei, men, nei, men vi skal snakke med dere her nede. Og med dem da? De tar vi hånd om. Ja, det hoppas jeg. Ja, ja, ja. Da er vi som er problemet. Hva? Ja. Jeg har søkt på farmakologisk fra hele, hele her nede. Vi skal ikke, og vi skal ikke bli oppe. Ja, skjønner. Jeg vet ikke hvorfor vi skulle hit. Han sa vi skulle hit, og så skulle han snakke med oss. Hva gjør vi her? Ja. Det er for dere har jo vært der nede, har dere ikke det? Nei. Nei, vi har vært oppe der. Ja. Men dere er fra Sian? Nei. Vi er fra Alternativ Media. Vi er journalister, uavhengige journalister. Ok. Så er det noen fra Antifa, eller Antifa bestemt seg for at vi er nazister og ikke får komme der og støtte Palestina. Så kom det en og var veldig truende. Han eller... Bare for å sjekke hvem dere er. Kort. Ja. Hva er grunnen til at dere har på dere bodykamera? Kan jeg bare spørre om det? For media. Vi har blitt angrepet flere ganger av dere klientene der. Antifa. De står der. Han der stod brøla. Du var der kanskje. Du hysterisk etter oss, synes jeg. Så at vi ikke kom inn der. Det er ingen som bryr seg om han da, men det er vi som er problemet. Anneli? Ja. Ja. Jeg kan bare ta bilder av den, bare vent litt. Ja. Og dere ønsker å være med på demoen ja. Der? Ja. Kan dere bare vente litt grann nå? Ja. Jeg holder på det, så kan du ta det. Ja. Så dere ønsker å ta del av den? Ja, vi skal være der og bare se og filme hva som skjer. Og... Så, men det er jo rart at... Men vi tar bare hører vi. For skjønte at dere pratet med kollegaene våre. Ja, det er greit det. Men det er rart at vi liksom er tatt hit, og så de som går og trakasserer folk på en skrikende måte, sånn liksom ikke blir tatt hånd om i hele tatt. Hverken personale eller noen ting. Får vi bortvise sånne der som beter seg så? Hva sa du? Ni må jo bortvise sånne personer som, altså ta bort dem. Ja. Det går ikke an at de hoppar på et eldre par liksom. Nei. Ja, dere vil jo samle. Skal dere møte noen, eller? Nei. Nei, vi skal bare gå og filme og se hva som skjer, og bare som journalister gjør. Men vi er bare sånn at det er sagt, vi skal jo tilbake til bilen etterpå, og da kommer jo gjengen der og tar oss. Det er jo garantert om dere har noe opplegg for det, det vet ikke jeg. Nei, men nå tenker du om det, det høres ikke så lurt ut det. Å hente bilen? Nei, altså å være i området da, hvis du er redd for å bli tatt fra. Men hva skal journalister gjøre da? Nei, det er jo dem som må tas bort da. Hvor er det dere, hvilke firma? Alternativ Media, ja. Heter det. Men det er jo, som jeg sier, det er jo dem som er truende som må tas vekk, og ikke vi som går opp for fredelig. Jeg skjønner at du sier det. Noen ganger så er det liksom sånn avveying i forhold til interesser, folkemengder og de tingene der. Men vi tar og hører med de andre kollegaene våre, så vi så prøver å finne ut av det. Vi skjønner jo at dere holdt det på å si har lyst til å være der, men det er jo en avveiing, for det som dere sikkert hører og ser der oppe, så er det mange folk, det er en amper situasjon. Vi ønsker jo ikke at det skal skje noe med hverken dere eller de andre. Ja, ja. Nei, vi er jo på palestinernes side, vi. Men Antifa vil ikke at vi skal være det sammen med dem, for de vil at vi skal heie på Israel for at vi skal være uvannet. Det som er logikken, da. Demmers. Vi må bare holde dere her litt. Har ni tatt och pratat med dem där? Vad sa du? Har ni tagit en prat med dem där som hotar oss? Nej. Jag vet inte vad kollegorna var gjorde. Ja. Skulle vi avvente på någon eller? Ja. Flinke då. Så kommer en bort till oss då och säger håll den jävla horen unna mig. Jag tänkte att hvorfor han ikke oppsøker. Har du vært i tidligere eller? Nei, ikke akkurat den personen der, nei. Men det er jo det segmentet der da. Det var tre stykker som kom bort og sa, dere har ikke tilgang her. Ja. Så spurte jeg, hva med du? Da har du ingenting med. Og så går vi hit, og de følger etter og kommer nærme oss og sier at vi skal holde dere jævla hoved unna dem. Ja, hvorfor går den efter veldig oss? Veldig merkelig adferd. Kjenner dere, vet dere hvem det er, eller? Nei, ikke på navn og sånt, nei. Kjenner jeg noen ansikter og sånt, du? De er sånn typisk... Du ser jo du også når du ser Antifa. Du ser det på lang avstand, sant? Så... Er det deres venn, eller? Ja. Ja. Er dere et par? Ja, vi er gifte. Ja. Hvordan er det med hunden og sånn? Hvilken rolig er den?
Den er veldig rolig. Ja. Ja, den er veldig rolig. Den er kontrollert, ja. Selvfølgelig kommer det til et stykke, så er det jo en vakthund, da. Men I ytterste konsekvens som all den rasen I. Varer lenge arrangementet, vet du det? Hva sa du? Vet du hvor lenge det varer? Det skal vare til fem, så en time og kvarter ish igjen eller noe. Det blir godt kjent, vi da. Hvis vi skal svare så lenge, men vi får se på hvor lenge vi skal svare. Skulle dere møte noen, eller hvordan var det med det? Nei. Det bare dere to? Ja, det bare dere. Vi kan ikke garantere sikkerheten deres oppi der når dere blir gjenkjent der oppe. Det skjønner dere sikkert. For at vi Men blir det, vi... det ender jo bare med bråk der oppe. Jeg skjønner det. Ja. Men sånn prinsipielt, er det her en sånne ting som vil eskalere den type trusler på over lang sikt? Du unngår voldssituasjoner jeg I dag? Jeg har ikke noen prinsipielle... Nei, men... Nå skal vi bare sørge for at sikkerheten deres er ivaretatt på en god måte, og dere blir gjenkjent der oppe, og det kommer til å bli... Alternativ at vi skal flytte 3000 stykker der oppe. Ja, det kult da. Du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner. Ja, det funker ikke. Men det blir litt... Så går dere opp der, så får dere... Men får de noen reaksjoner av dem som truer folk sånn da? Og så får de... Er noen som har gått bort og sagt at nå må du oppføre deg, og du kan ikke gå tur. Vi har snakket til de, okay. Vi har snakket til dere. Men poenget at å gå opp der nå, det en dårlig idé. Men da må vi komme oss til bilen vår på en sikker måte, i hvert fall har vi. Hvor det bilen deres her nå? En garasje oppi der, 300-400 meter. Men kan ikke dere gå bak Slottsparken her? Ja, fordi dere står bort I Munkedalsveien, ikke sant? Nei, vi står rett sånn over der. Ja, Munkedalsveien parkeringshuset der borte. Ikke hus, nei. Det inne en sånn bakgård. Men kan du garantere for vår sikkerhet når vi går der da? For dere jo overalt, og de følger jo med oss hvor vi går nå. Så det dem som bestemmer hvem som skal få være på demo. Altså, vi skjønner at dere føler det sånn. Vi bare... Vi kan ikke... Nei, vet hva dere som jeg. Dere har en jobb, det skjønner jeg. Ja. Men at det skulle da vært fattet av vedtak at sånn type ting skal ikke eksistere I et demokrati. Altså at folk som truer og skal bestemme, ha politimyndighet og bestemme at vi ikke skal være der, de må slås ned på med en gang. Hvis ikke så fortsetter de, for nå jo de oppmuntrer dem. Noen ganger er det sånn at noen grupper forholder demonstrasjoner, noen ganger det sånn at andre forholder demonstrasjoner, og noen ganger I de tilfellene her da, så kommer dere ut hvor vi på en måte ikke kan være helt sikre på at vi ikke gjør noe mot dere da, hvis de kjenner enn dere. Ja. Og da dere mye færre enn det vi Det det vi bekymret for da. Så det ikke sånn at vi har mot dere, men vi... Nei, jeg skjønner det. Men jeg tenker ikke på oss nå, men jeg tenker når sånne ting skjer, ja. Så vil det være en veldig oppmuntring for dem at de får gå rundt og bestemme hvem som skal få bevege seg her og der I samfunnet. Og kanskje en skikkelig konfrontasjon I en gang, og bare preventivt for sånt, jo min mening. Ja, vi vil gjerne komme oss trygt dit da, til byen, og da jo problemet bort for dere også. Men det blir veldig rart hvis vi blir angrepet nå, for dere der hiver seg over dem, og så når muligheten blir sånn. Hva sa du? Skulle dere dra til bilen deres nå? Mm. Ja, vi den som på å sjekke opp nå. Ja, vi får ikke gå dit, så da det Nei, vi får ikke gå dit og dit av sikkerhetsmessige årsaker, så det besluttet at dere ikke var det. Ja, men vi må gå til bilen på en sikker måte. Ja. Hvor bilen? Ja, taxi, men det Den har rollen sjekket. Hvor bilen? Den var der oppe. Ja, du fikk jo adressa hele graden på parkingsplassen. Så hvis at vi går alene oppover dit nå, så vil de angripe oss. Det jo 100% sikkert. Det har vi vært borte før. Da må dere rett og slett gå den omveien rundt der, altså til bilen. Ja, okay. Så... Men da bare så for det formelle. Dere bortvist fra området her, frem til klokken 1800. Nei. Og det bortvist også, ja. Nei, det går ikke med på, nei. Nei. Det går vi ikke med. Det går vi ikke med på. Vi går herfra fordi at dere ikke klarer å ta sikkerheten vår. Men det der, den går for langt også. Jeg vet at man blir bortvist når man forstyrrer ro og orden. Det politiloven. Den kan jeg paragraf 7 eller 9. Vi har ikke gjort det. Nei, og vi skal herfra. Det tar vi ikke. Men kan jeg få lov til å prate? Ja. Takk. Dere blir bortvist fra området. Det har blitt bestemt på bakgrunn av deres sikkerhet for at politiet skal forhindre voldsepisoder eller ordensforstyrrelser. Jeg skjønner det. Det frem til klokken 18 I dag, lørdag 1400. Og da det at dere skal gå... Den retningen der? Til parkeringen. Fredriksgata.
til hvor dere har parkert bilen. Ja, nå kommer gjengen der etter oss og hele toget. Altså, da kan du jo bli anmeldt hvis du... Ja, men nei, altså... Men hvilke, hvor er den butikken? Hvor er den butikken da? Det er det jeg skal sette med bilen og sjekke på kartan. Den er i Oslo. Ja, poenget er at dere fikk lov til å være her på Nationaltheatret eller ved den demonstrasjonen der borte. Så poenget er at dere må være unna det området her. Jeg skjønner det, og vi skal etterkomme det, men er vi sånn helt formelt for kamera og sånn si, at vi har tenkt å dra uansett, så det ikke er nødvendig å bortvise oss. Så prinsipielt så er det en helt feil oppførsel overfor oss å bortvise oss som lovlige borgere som bare gjør. Vi har snakket med politijurist som sier at det er innenfor, så... Men vi skjønner frustrasjonen deres også, bare så vi... Jeg håper at de som forstyrrer det ro og orden blir bortvist. Blir de bortvist? Ja, det er jævlig interessant. Vi skal prate med de også, så skal vi finne ut av det. Men akkurat nå i det tilfellet her, akkurat i dag, så blir det dessverre at det dere som blir bortvist. Det betyr ikke at vi mener dere ikke er... At dere er, holdt jeg på å si, en ordensforskyldelse nå, men vi gjør det på grunn av sikkerheten deres. Da vil jo de bruke det på alle slags arrangement. Vi kommer ikke til å si det til dem. Men hvis dere bare ser her på kartet da, så... Dere er bortvist her fra Nationaltheatret og den organisasjonen, altså og hele området der. Så dere må nå, via den gaten der, ta dere til bilen deres og ikke være i området her, helt frem til klokka 6. Da vil vi gjerne at noen holder øye med oss frem til vi kommer til bilen og kommer oss bare i sikkerhet derfor. Det minste vi kan ha når vi blir bortvist på jeg det grunnlaget. Jeg tenker at hvis dere starter å gå nå, så er veldig mye løst. Hvis dere går den retningen der nå. Hør jeg. Det er andre gangen jeg blir bortviset når jeg aldri har gjort noe. Ja, men dere der er en jævlig bra sak. Det er en bra sak. Det er veldig nordisk. Det er veldig hvis ikke dere har sett, så har det vært helt utstyrt i bortkant. Ja. Nei. Og så duktig du var. Ja. Og så kisset og beiset har det fint. Og så skal vi kjøpe noen mat, og så skal vi gå til Unni og ha litt mysig. Ja. Jeg har på meg fortfarande, men jeg vet aldri om den skal sende på bilen når vi står i noen trafikkurs. Ja, det kan se om man får. Ser du? Ja. Er det siviler, eller? Uten... Er det antipoliti? Nei, det er antifa, ja. Det er antifa, nå er de efter oss. Ja. Flytta en klump. Han der kjæring her, da skal du få se hur man kjører. Hvis det er antifa, så skal du få se hur man skapar av sig banditter. Der ja. Der har vi dem. De tuffa pojkarna. Åja. Kom da. Og så kjører vi på den nedlegge bilen. Fy faen. Hva hever den? Hæ? Kjør. Det holder. Ja. Der står flere. Vi behøver torka bort sprayen fra døren fort. Nå er jeg forsiktig til å kjøpe den. Ja. Var det spray på døra? Fan, han ser bort att hon ska gå. Var det på utsidan eller? Nej. Ja, bra. Han är på vi Hold. Men der skal vi ta politiet, for vi sa at det der kom til å skje. Ja, og når det er så fare for vår sikkerhet såpass mye, og at de må bortvise oss, så kan jeg få pokker av en til å bare liksom følge med at vi kommer oss frem nå. Mm. Hvis det er så farlig. Ja. Dere var ikke forberedt på sånn, og så, som typisk etterpå. Det vi skulle ha gjort når vi først kommer sånn aggressiv sånn, da har vi litt mer rett til å gjøre noe. Og da har jeg tatt tak i den, og så har du kjørt bare. Mm. Det er grønt. Mm. Så slæper han bare bortover. Mm. Alternativ media er en total
totalt uavhengig medieaktør I Norge som ikke får noe som helst støtte som kan påvirke vår journalistikk eller rapportering. En måte du kan støtte alternativ media på å sende SMS til telefonnummer 2003. Hvis du for eksempel skriver AM200 I den SMS-en, så støtter du alternativ media med 200 kroner per måned. Det blir trukket fra ditt mobilabonnement. Og for å stoppe avtalen, så sender du AM200 stopp til det samme numret, altså 2003. Tilsvarende hvis du ønsker å støtte oss med 49 kroner, da skriver du AM49 I en SMS til 2003, og den stoppes på samme måte, bare AM49 stopp. Og du kan støtte oss med 500 kroner I måneden med å sende AM49 til 2003 I en tekstmelding. Stoppes på samme måte som det andre, med AM500 stopp.